Hallo, hallo, YouTube, og velkommen til en splitter ny episode av Scribble Notes Unlimited. Skal vi se. Jeg bare fikk litt lyst til å sette ned musikken nå. Jeg vet ikke hvorfor, jeg er sikkert på grunn av at den var litt høy. Vi skal tilbake til den nå. Som dere ser så har jeg gjort noen av disse her sånn off-cam, på en måte. Jeg gjorde jo egentlig ikke det da, men det ble til at jeg måtte gjøre det. Fordi at jeg tok det opp, og så ble det noe feil med det klippet og sånn. Så jeg kunne nesten ikke bruke det, det var feil format, med andre ord. Og det sugde litt, så da ble det så ikke det spilte inn da. Så jeg fant ut at det beste er kanskje bare å hoppe over det, for nå har jeg tatt det, og da jeg gidder ikke å gå inn i verden og liksom late som at jeg ikke skjønner hva jeg skal gjøre og sånn, det blir litt teit. Så jeg bare hopper til neste verden, ja, altså. Welcome to ABNZ Front. Ja, oi, sola steiker og... Her var det jo rett og slett koselig her. Give me a Zodiac to discover. Jeg vet ikke hva Zodiac er for noe. Zodiac, kan man bare gjøre det. Salmiak. Er det liksom, for eksempel... Funker det med Yeti, eller? Var det Yeti som var der borte også, kanskje? Bigfoot? Det er vel ikke sånne ting de er ute etter, tror jeg det er med. Jeg er litt usikker på hva det ordet betyr. Zodiac. Jeg er ikke sikker på hva det betyr, altså. Så vi får drøye litt med han. Han måtte en new home. Det kan jeg fikse. En iglo. Vær så god. Du da, show me something in the solar system to observe. Skal vi se. Her har du en sol. Såpass. Bare på grunn av... Ok, den sola var veldig liten, altså. What? Dette begynner å bli veldig fucka. Nå er det en sol her også. Oh no! The glacier is melting. Raising the water level. Find a way to make it stop. Nei, det fungerer for sørg ikke. Fire extinguisher. Extinguisher, sånn. Jeg bruker den her vel. Og så stopper man sola. Selvfølgelig. We need some motherfucking fire truck. Nei. Kanskje vi rett og slett bare... Nei. Use notepad. Adjektiv. Small. Og cold. Vi fikser global oppvarming. Supert. Han lurer på nå. I want to scout this ice block. Og vi fjerner den ned. Kanskje du bare skal ha en hatchet? Ja, fungerer det. Hva vil jeg til deg? Jeez. Jeez. Ikke det, nei. Er det liksom et kamera du... Ja. Proof well almost. Dang! The Yeti ate your photo. Men... Greit da. Jeg fikk i hvert fall et bilde av den. Et maleri! Yay! I am all dressed up for a formal party. Ok, men da... This is so genius. Men her er det nå. Help Santa prepare for his big naughty et eller annet. Yes! Den skal vi greie.
Santa's running late. Help him by placing 3 gifts for nice children in the sleigh. Ja, da kan vi ta en gitar. Alle ønsker seg en gitar, gjør de ikke det da? Oi. Der. En ost er det sikkert noen som ønsker seg. Og jeg vedder på at det er noen som ønsker seg en PC. Kanskje vi også skal slenge inn en fisk. Ok da, vi skal ta noe kule. Dinosaur. Vil vi ikke ha det heller? Hva med en pistol da? Ikke det. Da tar vi rett og slett bare en tromme det får fungere. Play something for the naughty children in the sleigh too, just in case. Ja, da kan de få en fisk da. Eller... Nei, ikke den her. Cola. Greit. Oi, nå faller det snøblokker ned. Skyene. What? Ok. Clear the snow out of the runway, so I can take off in the sleigh. Ja, det skal jeg fikse. Kanskje vi bare trenger en pickaxe? Litt som Minecraft. Ja, han attacker på seg selv, stemmer. Attack! Kom igjen! Jeg husker ikke hva han Scribblenuts-fyren heter, men kom igjen du Scribblenuts-fyr. Du kan mine. Hadde han hatt mining level, så hadde han vært max level. Det ser dere nå. Han er jo OP. Fuck the snow. Oh yeah. Hakke stykker den dritten der. Der ser jeg. This time just his nose won't do. Apply an adjective to the reindeer that would shine through the fog. Ok. Light. Ja, fungerte den også. Kom igjen, nissen. Reinsdyrer Rudolf. Nei, nå husker jeg plutselig ingen julesanger. Men ja, reinsdyrer Rudolf er et reinsdyr. Ludvig kan ikke synge, så han skal bare holde kjeft. Jeg tror det beste er at vi holder kjeft, ja. Total Starbites 45 stykk. Det er jo helt ypperlig. Jeg bare trykker på den. Vi har 6 av 8 sånne der. Det vil si at vi tror vi er noe inni her også, ja. Kanskje ikke. Nei. Ikke det. Vent da, jeg må bare adde et adjektiv på meg selv. Nei, ikke jobbe. Ja, vi kan ta vinger. Vinger, faktisk. Vinner! Ah, nei! Jeg skulle ha vinger! Åh, jeg er så dum. Flying. Tar den ned. Oi, den der vil nå. I want to be a snowman. Ok, nå kommer jeg på den der... dumme sangen fra Frost, men ja, jeg tror ikke vi skal synge den. Carrot. Do you wanna build a snowman? Du-du-du-du-du-du-du. Den ble jo dritfin da. Jeg har bygd en snømann. Vil du være med å bygge snømann? Så var det han da. Give me a zodiac. Zodiac er et ord jeg ikke vet hva det betyr dessverre. Men... Bigfoot? Nei, det fungerte ikke. En fisk. Hvis det fungerer, så blir jeg faktisk litt sånn... Hæ? Sær? What? Fishes. What's your sign? Try to find the other zodiac signs.
Ok, jeg tror vi greide denne verden. Ja, det gjorde vi. Gud, det kan være der lenger, ass. Det var litt sånn trist plass. Exclamation point. Let's go to that. Welcome to the exclamation point. Ah, her var det skummelt. Oi, vi kan starte med den, er vi. Three climbers need Maxwell's help to reach the summit of exclamation point. Yes. Because it's there. Ja, ok. Skal vi se, de er der, ja. Skal de hele veien helt på toppen? Tror kanskje de skal helt på toppen, ja. Det er faktisk ganske langt. Det skal vi fikse. These three friends are climbing the mountain. Clear the avalanche that is blocking the path. Yeah. That's supper. Gå med litt TNT. Interact. Nei, jeg skal ikke ta meg, jeg skal ta den. Interact. Oh fuck. Boom! Ah, det var close enough. Kanskje vi bare tar en pickaxe. Så tar vi den. Så er det her, går unna. Og igjen blir ikke knust. Gjør vi neste. Gikk dritfort på den steinen der, da. Ok, da kan dere gå videre. Følg etter guiden deres. Jeg er ikke guiden forresten, men følg etter meg. Det skal være mulig for dere å gå forbi nå. Kommer dere, eller? Der, ja. Nei, dere vil se på de gå opp der. Oh my god, de er trege. Ja, nå står dere der. Oh shit. What? The ice giants have both brought down a sudden storm. Create three objects that will help the climbers survive the cold. Oh yeah, det skal jeg gjøre. Jeg må bare komme opp til de. Hva kan vi ta da? Boots. Du kan få støvler. Nei, du kan få støvler. Kalt. Hvem vil ha den da? Kanskje bare legger den der. Ja, vi skal legge sånn. En hatt. Sokker. Det hjelper hvis ikke. Hva med fireplace? Den vil fungere vel. Se der, ja. Det er kanskje ikke så bra for miljøet å sette en peis midt ut i naturen da, men... Fuck det, ja. Den dumme yetien der, ja. The yeti is angry. Deal with him so the climbers can continue up the mountain, but don't kill him. Dette er reine Mario der. Yeti er faktisk oppkalt etter min mikrofon også, så. Også kan jeg deale med han her. Skal jeg slå til med en hammer, akkurat som i Mario? Det gjør egentlig aldri da, da. Oh fuck. Se der, ja. Nå ble den bare dritsur på meg, men ja, det går greit. The climbers are approaching the peak. Place an object on the peak that one of the climbers will want. Fuck. Shit. Jeg tror vi bare gjør... Jeg tror vi gjør sånn her, ja. Kom igjen. You can do it. Et objektiv som de vil ha. Sikkert et flagg, da. Den. Vil du ikke ha flagg? Vil du ha... Nå hvis jeg setter det på toppen, da. Ja, det gikk. Det har to flagg, da. Det er helt supert. Yay, star right to mine. Det er supert. Because it's there.
Det her er helt utrolig. Nå har vi 47 Star Rights, det er egentlig ganske mange da. Hva vil du da? This sculpture is boring. Play something to inspire me on the wood platform. Skal du bli inspirert? Small Yeti. Du blir veldig inspirert, ser jeg. Ja. Hva vil du da? The other jack won't leave my cave, but we can scare him out with a loud noise. Hva er det som er høy lyd da? En elefant, det skal det sikkert hete. Nei, det gjør jeg ikke. Oh, this is so awesome. Hva med speaker? Play music. Vi kan scare him out with a loud noise. Hva som lager skikkelig høy lyd? Bicycle horn. Prøv den du. Oh shit. Der er han. Jack's house. What? Ok, oi, har han hengt seg? Ja, hva vil du da? Help us get down. Ja, det skal jeg gjøre. Det eneste jeg trenger da er en knife, kanskje? Så skal vi attack the road. Vær så god. Can you help me get an edge in the race? Skal jeg jukse for deg da? Hva er det som gir en energy drink? Gi den her til bjørnen din. Åh, se der da. The great northern device. Og gi den en energidrikk, så vinner du. There's a body trapped in the glacier, but we can use science to free it. Ja, bruk science du, for jeg har ikke peiling på science. Sikkert bare på knifen. Regner jeg med. Så ikke jeg ødelegger hele dritten nå da. Det finner vi fort ut av. Det gjorde vi. Science went wrong. Den vil jeg hjelpe min. I can't jump high enough to follow my mom, my goat. Adjektiv. Nei, kanskje vi bare skal gi inn... Nei. Ja, han vil ha muskler. Muscles. Muskler. Ja, det fungerte. The little mountain goat. Skal vi se. This is steep. I'm scared to make the jump. Åh, du skal ned her. Nei da. Trampoline. Skal gå så bra så. Kanskje bare skal ta av. Nå er det tøff. Fungert hvis ikke det. Be like a Yeti and I be your buddy. Åh. Hvordan er en Yeti egentlig? Jeg har aldri tenkt over det. Hairy. Tall. Buddy with the Yeti. Supert. Mortals keep stealing all divine relics. Help us godlike again. Mortals keep stealing all divine relics. Help us godlike again.
Kan dere ikke bare avgjøre det med en hammer? Supert. Du er fortsatt redd for å ta deg opp her, ja. Litt usikker på hva jeg skal gjøre med det, altså. Nei, hoppet hans er vel et fett om han greier det eller ikke, er det ikke det? Use create objects. Big wings. Ja. Det kan fungere. Shit, nå... Vent da, men nå må jeg gå ut inn av verdenen, må jeg ikke det? Yes, det må jeg. Nei, jeg må restarte veien enn meg. Skal vi se det jeg er på her. Reset the world. Jeg husker ikke hva jeg gjorde for her. Jo, jeg måtte bruke science, var det jeg skulle gjøre. Nå kan jeg plutselig ikke fly lenger. Det sugde litt. Nei, vi bare gir oss. Flying. Det var her vi skulle bruke science. Kanskje vi bare tar en fireplass. Interact. Interact. Fire. Vi skal bruke science, var det det? There's an prehistoric body trapped in this glacier, but we can use science to free it. Ja, men hva om du får en... Klart jeg skulle torche en gang. Torche meg? Ikke det. Nei vel. Science, altså. Fuck science. Baby. Fungerer det? Gjør noe nytte for deg. Dinosaur. Jeg har ikke skrevet dinosaur en gang da. Ok, nå suger jeg. Jeg tror ikke det hjelper. Hva med en laser? Sær. Det fungerte, ja. What? Hva vil du meg? Du er dum. Det er greit, men vi greide lever nå. Yes, det har vi gjort. Da tenker jeg at vi avslutter episoden. Skal vi fullføre... resten av banene nå snart. Det blir jo ikke så lenge av den serien her. Skal vi se hvor mange episoder det blir igjen av. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ja, jeg vet ikke hvor mange. Sånn cirka... litt under 10 episoder til, tenker jeg. Men jo, tusen takk for at du har fått med på denne episoden her. Husk å trykke liker på videoen, det setter jeg veldig stor pris på. Om du ikke abonnerer, setter jeg også pris på om du gjør det. Ellers får du ha en fin dag, så snakkes vi videre. Ha det bra!